Gott nytt år! Hallå! Vem skulle tro att du skulle bli tillsammans med en daily vlogger? Am I right? Am I right? Det är dig och Trisha Paytas. Se vad vi ska. Vi ska spisa frukost. En sund frukost. En sund frukost. Det är ju väldigt vanligt att man tänker 1 januari. Då är det noll fast food. Men jag är lite emot det, för att jag följer att då kommer det till att ske. Jag är sån, ja men det måste ske naturligt. Vi kan inte bara säga att det inte är mer, vi måste bara ha det kontrollerat. Idag blir det frukost, pizza. Inte tänk på det. Ska jag ta en dog? Mm. Och vilken pizza är det vi ska ha, spår du? Half and half. En god gammeldags half and half med skinka och ost och pepperoni och ananas. För ja, vi har ananas på pizzan, för jag vill inte... Cozy pizza. Alltså vi kan hämta en pizza. Pizza från pizzabakaren. God jul. God jul. Nu ska vi se på ett land på Disney Plus. Vi vet inte helt vad än där. Ska vi se på Frozen 2. Ska vi? Ska vi gå? Kan det bli Frozen 2? Jag kommer nog inte till att redigera det hela tatt. Kommer nog till att ha med detta här och akkurat detta. Akkurat detta. Akkurat detta så kommer jag till att sitta där och ska redigera och så bara nej. Det kan få bli där. Det kan få bli. Känner jag gott, det är kvalitet. Vi är på väg till Maika med Bobo. Och vi ska på tur. Vi ska inte på vilken som helst tur. Vi ska på en tur till ett väldigt skummelt sted där vi har hört det skjuler sig en som du inte har lust att möta på. Skummel stämning i luften. Jag tror det rätt och slett är ett litet spökelse där. Och jag tror att Bjarte har en historia om den gången han så spökelse på Sångsvann för första gången. Så tör du att se på. Här luktar det lite harsch. Tör du att se på och följa med och höra om. Vad kallade du spökelse? Charlotte. Nej. Sångsvans skräck. Oj, skummelt. Ja, Sångsvans skräck. För alltså. Och som du hörde så är det skummel, skummel. Du må lägga på sån skummel skubbidubokstav och Sångsvans skräck. Bjarte ska nog fortälla en visa som han hörte för 100 år sedan. Jag var en liten gutt. Hvis du kan lägga på lite sån musik sån. Ja, så där över i den då. Jag kan lägga över akkurat det du sang nå. Hur sån här sangen då? Ja. Är du prata med Sångsvann Sigrid? Är du så ej sildolo? Griner av hennar drog. Och såg Svans i grivart döda. Slakta på hopen dag. Ja, det är Sigrid. Man ska ra via mag. Fortell din historie, Sigrid. Hvordan døde du? Er det sånn at jeg skal sitte og ta litt tunga? Hvorfor taler Sigrid i tunge? Fordi Sigrid er en demon! Som dere ser så går det å blogge hver dag veldig bra for å spekke. Det skjedde... Det skjedde en sommerdag i juni i det her
stemmen min. Vi har nå ankommet skogen. Den mørke, mørke skog. Og er klar for å... Å, herregud, nå skvatt jeg. Jeg så noe der borte. Men det var bare den snømen. Det er sikkert noen barn som er 5 og 6 år har lagd. Den mørke skogen med parkeringsplass. Er det noe tegn man kan se etter spøkelse Sigrid? Ja, og hva er det man skal se etter når man ser etter hun på Sognsvann? Da vet du at Sognsvann er jo oppkalt etter Sigrid. Hun heter jo Sigrid Sognsvann. Selvfølgelig. Eller nei, hun heter Sigrid Sognsvann. Og så hun drukna? Hun ble druknet i så det ble Sigrid Sognsvann. Det er ganske dystert og det er ganske salty å oppkalve. Og derfor er det rart at det er ferskvann. Fortell Bjarte, hva er de tre tingene du må se etter for å vite at hun er nær? Først så må du må kjenne nærvær i vinden. Hvis det ikke blåser, så er hun ikke her. Hvis det blåser kjær vær. Da er hun her. Og så må du føle og se krusningene på vannet. Det er krusninger på vannet. Og ja, det skal være det overalt, ikke sånn et spesifikt sted. Nei, men der det er sterkest. Der er hun? Det er der hun er. Akkurat. Men er hun inne i vannet hele tiden, eller kommer hun opp noen ganger, eller? Av og til. Hvis det er mørke vinternetter. Som det er i dag. Er det av og til hun kommer opp av vannet? Fordi det er kaldt? Fordi hun fryser. Så kommer hun og biter deg i puppen. Hvilken pupp? Det vet man ingenting om. Men... Å nei! Nå kommer jeg til å skli. Det har vært så gøy. Men hva er det siste tegnet du må se etter? At du hører hva hun sier? Signe! Ok, så hvis vi hører Signe, så er Sigrid... Nei, men for det var Signe som... Det var Signe som drepte Signe. Holdt hun inn under vannet? Jeg fikk frysninger. Jeg skulle si det, og jeg kjenner det på meg. Vinden, vannet. Se, Sigrid. Sigrid rundt. Nei, se Signe. Hjertet, ser du det? Jeg ser. Er det bål? Det er bål. Fast, Sigrid. Det er faktisk ganske cozy, da. Let's go down and see. Wow. Wow. Sigrid Spash. Det føles veldig ulovlig. Åh, det var litt deilig. Åh, vi skal ha med pølser. For det bollet der. Ja. Åh, det er der. Sigrid er der. Ikke film munnen min. Ikke Sigrid. Ikke film, nei, jeg sa Signe. Åh, ja. Vi er nå inne i skogen. Der hvor det utenkelige skjedde. Det var en gang. Det er noe jeg skal ta på skummel musikk, så nå må du faktisk... Hva må jeg? Være skummel. Ok. Ok. Hva var det? Tomas synes det er deilig å være ute. Utrolig deilig marka. Det er deilig å ha marka så nær. Og byen samtidig. Byen og merke. Så nære. Ok, Sigrid. Det var en utrolig mørk og skummel aften i januar, faktisk. Den første? For 300 år siden. Det er lenge siden. Da Sigrid Sogn og venninnen Signe, var ute og kappløp rundt vannet, som tidligere het Bongavann. Det er helt sant, faktisk. Det er lenge siden. Det sies at
Sigrid hadde fanget oppmerksomheten til en bondegutt på nabogården. Som Signe også var interessert i. Som het Jonas. Som het Eskil. Han het Eskil Majorstuo. Bobo. Vent, altså. Ja, ja. Ja, men... ja. Ok, du har deg i stemningen, Bobo. Etter mye krangling rundt borgavarene, så ble Signe så forbannet og sint at hun slo Sigrid i hodet med en stor stein. Hoppet ut i vannet. Hoppet Signe ut i vannet? Hoppet, kastet hun ut i vannet, hoppet etter og holdt hun under vannet til boblene sluttet. Blup, blup. Hun hadde drept Sigrid. Sigrid i Sognsvann. Fikk hun Eskil? Ja. De er kjempebra med dem. Og så, det var egentlig ingen som syntes at det var noe dumt at Sigrid, for hun var egentlig... Nei. Så bra da! Mm, så egentlig... Det er solskinshistorie. Så bra! Ja da, alle ble happy. Godt jul! Godt januar! Skal vi dra hjem, det er litt kaldt. Ja, vi drar hjem. Nå ble det mørkt. Å, herregud, det er så mørkt det var nå. Sånn endte eventyret om Sigrid Sognsvann. Og Signe. Og Signe. Og... Eskil Majorstugu. Jeg kom på andre til det. Som senere ble... Frøken Cognac. Det var... Hun ble Frøken Cognac. Det er faktisk hun som kalte opp Cognac-en. For et herlig eventyr og en fin dag. Er jeg fokus eller ikke fokus? Helst ikke. Nå er du i fokus. Det har vært en deilig dag. En avslappende dag. I morgen skal Bjarte på jobb. Skal du ikke det? Jo. Bjarte skal på jobb. Jeg skal redigere litt. Filme litt. Finne på... Mye dritt. Masse morsomt å gjøre med dere. Mine venner. Skal vi si natta nå? God natt, mine kjære. Vi ses selvfølgelig i morgen. Fordi at dere ville ha hver eneste dag, og da blir det hver eneste dag. Jeg er glad i deg. Og Bjarte er glad i deg. Ses i morgen. Ses i Nando.